ut av sykkel, jeg også. Har du fått deg gassgass? Ja. Skal vi kjøre sammen i dag, Gunnar? Ja. Jeg har aldri prøvd den før. Har du prøvd din? Ok, har du... Jeg har aldri prøvd den, jeg. Starten opp første gang nå. Yes! Du er klar for å kjøre? Klar for å filme, da? Ja. Flott da, gutt! Skal jeg filme første runden min med den der, jeg? Før jeg ødelegger den? Ja. Og så kan du filme litt etterpå. Ja. Hvor er du kommet, da? Etterpå, så skal jeg kjøre sammen, for da må du ikke kjøre fra meg.
Hjemme har jeg to eller tre skjermer til min. Ok, så kanskje det passer, ja. Thank you.
kald på fingrene. Da har vi gjennomført første turen med ny sykkel, og jeg angrer ikke akkurat nå. Ja. Ja.